Forhåpentligvis så skal det være noe akkurat der. Skal vi ta og sjekke? Vi sjekker ut. Fuck him, man! Vi kan gjøre alle nå, og... Hallo alle sammen, velkommen til en ny serie der jeg går på jakt med på Pokémon. I dag så har jeg jo med Lloyd, og nå har jeg funnet to Pokémon. Jeg har en jeg ikke har tatt, og en jeg har allerede. Nice. Det er gøy. Så sånn ser det ut. Skal vi begynne å ta han der? Han er en ganske... Oi, oi, oi. Må du se opp der. Bros. Skal vi sjekke om du klarer å ta på første forsøk? Oh yeah! Nice. Hva ser du? Jeg tror du fikk tak i ballen, altså. Eller fikk tak i Pokémon. Ja, det gjorde jeg. Håper jeg. Gotcha. Ja, Josie. Fett. Da fikk vi da 100 poeng, 500 for det er nye Pokémon, for hvis du tar nye Pokémon, så får du jo 500 XP. Fett. Totalt 600. Så, det er gøy. Skal vi fortsette eventyr, eller, Kasper? Ja, jeg skal ta den siste. Det er helt til. Er det Pokémon til? Jeg har aldri tatt den, men... Jeg har aldri tatt den. Wow. Jeg har den, men det er XP. Åh, du har den, ja. Ja. Du treffer jo med første kast, da, Kasper. Jeg har juksa litt, da. Jeg har jo spilt litt noen par timer før der, da. Ja. Nå får jeg mindre XP, for jeg allerede har den, som du ser. Herlig. Men jeg har lyst til å prøve det Lloyd fant ut i sted. Det var sånn. Ja, for å lokke Pokémon, vet du. Nei, men det her? Du går inn på items. Ja, der, ja. Du har flere egg, da. Du må aktivere det. Men det korteste er jo 0,2. Jeg tar 0,2. Det er 2,0. 2 kilometer. Det betyr at du må gå 2 kilometer før egget skal kunne åpne seg. Det er helt spredt, da. Var det alt? Må jeg ha den opp, eller kan jeg bare gå nå med den? Ja, kan du lukke den, og så kan vi gå, tror jeg. Og så tracker den liksom hvor mye det går, da. Ja, men to kilometer, det klarer jeg lett med min Ninebot. Det skal gå, det, Kasper. Det går bra. Men det er noe mer i nærheten her. Skal vi se på skjermen til Kasper her? Ja, nå fikk jeg nye eggs, og så fikk jeg da nye Pokémons. Fett. Det er gøy. Men er det en... Jeg har lyst til å prøve å finne den der, da. Altså, det er jo noe likes her, da, så vi kan jo finne noe. Ja. Men det er ikke hvilken retning jeg skal gå, da. Vi står den retningen der. Ja, da prøver vi å gå den veien der, Vida. Okay. Det som er så morsomt, er at når man kommer i level 5, så kan man ta og kjempe mot venner og andre folk, da. Ja, det er kult, ass. Det gleder jeg meg til. Ja. Det blir fint. Tror du på en råsterk Pokémon? Ah, ja. Helt annet, da. Jeg har ikke helt skjønt hvordan man går etter Pokémon. Kasper er på jakt etter Pokémon. Oh yeah. Enda så har jeg ikke funnet noe. Det er tydeligvis noe på andre siden der, men jeg håper at jeg kommer dit, og jeg kan da slippe gå over, da, at den skal være noe her. Ja. Jeg håper på at hvis jeg kommer hit, så kan jeg fortsatt treffe den der, da. Fett. Og det, hva var det jeg gjorde nå? Det var etter at jeg gjorde det ikke jeg visste om. Nei, jeg fant ikke ut. Fett. Jeg er usikker, men jeg tror det gjerne vi leter etter. Vi er fortsatt på eventyr, jeg og Kasper. Ja, dette er... Dette er gøy. Ja, dette er gøy. Vi har spilt her i et par timer, og... Jeg synes det er kjempekult, i hvert fall. Og jeg tror Kasper koser seg nå. Det er noe annet enn å sitte hjemme og spille. Det er at du går liksom rundt, da. Det er next level. Det er next level gaming. Så gå og spill mens du trener. Gadder du... Nei, nå må vi... Åja, hva er det her for noe? Nedspirering og... Med pokeballer og egg, eller? Åja. Det står på norsk. Nei, kan du gå inn og se litt? Det er bygget der, tror jeg. Er det det bygget der? La oss ta en liten titt på det bygget der. Ja, det er det bygget der. Det er bygget, altså. Pokémon er på andre siden av vannet her, det vet jeg ikke om jeg gir det å gå. Men det er der. Det er der? Ja. Hva skjer nå? Det visste jeg ikke fanns. Det er den over broet her, bak der, så skal det være en sånn bilde her. Kult. Så sjekker vi noe annet, da. Prøver å skille på, da. Nei, vi går nedover, ser vi. Vi går nedover, ja. Vi ser. Kasper er på konstant leting. Åh, det er viktig. Konstant leting, liksom. Og det er viktig når det går at du snur litt rundt for å se hva som er i området. Ja, det er helt riktig. Jeg var ikke så flink på det der. Men man lærer. Altså, jo mer man spiller, jo bedre blir det. Er det ikke sånn, da? Ja. Her tror jeg allerede er verdt. Skal vi se. Ja. Så
Det virket sånn at for å få mer Pokémon, så må du ut for å gå til sånne symboler for ja. Å skaffe deg flere Pokémon, så du er tvunget til å gå ut da. Det er gøy. Man er tvunget til å gå ut, og det er bra. Ja. Det er kjempebra. Kjempegod idé fra Nintendo. Fant du noe? Nei, jeg leter. Jeg er dårlig med Pokémon på kvelden. Jeg må høre hva det lyd, men jeg ser ikke noe. Sa du noe? Nei, jeg hørte noe. Det kan bare være noe jeg trodde da. Det er ikke lett å fokusere på det her, altså. Nei, det er... den vinten er... Man veldig... snurrer konstant på det hjulet her, liksom. Satser på at det kommer noe akkurat her. Nå har vi gått en ganske runde her, da. Fortsatt skuffet at ikke vi finner noe, da. Kan jo prøve å ta det her, jeg har allerede vært her. Ja, bare å snurre. Bare å samle pokeballer. Ja, og ganske mange Pokémon nå. Hva er det her for noe? Collection Pokémon Modules. Kan her Pokémon installere? Ja, det er masse jeg vet om her, naturligvis. Får jeg ikke noe Pokémon her, da? Vi kan se hvordan det går med egget mitt. Vi ser hvordan det går med egget. Oi! Å, hvor langt har vi kommet? 0,1! Ja, jeg tror vi har gått 0,1, ja. Så da har vi... Ja, vi har litt igjen, naturligvis. 2 kilometer, det er nesten hjem, det. Tror jeg. Det er nesten hjem, for å åpne egget. Ja, det er det nesten, altså. Hva var det igjen? Jeg vet om jeg skal campe etterpå, ja. Så jeg jogger etterpå, ja, for å hatche alle egene her. Etter en sted bak bygningen der borte, så sier vi egentlig skal enten bort her, så til høyre, tipper jeg. Og da, forhåpentligvis, så skal det være noe akkurat der. Skal vi ta og sjekke? Vi sjekker ut. Pokémon! Vi kan gjøre alle nå, Jeg skal faktisk finne alle sammen. Da må du reise rundt i landet. Nei, jeg reiser, ass. Jeg tjønner deg, eller? Jeg reiser for å finne Pokémon. Jeg tjønner deg, altså. Jeg har sånn der barndomsflashback når jeg gjør det her, ass. Ja, deilig. Hvordan kommer man? Nå skal jeg liksom... Det går ikke an å gå bak her, eller? Så det vi gjør da, er å gå inn der. Vi prøver det. Ok, skal vi prøve det? Så sier vi bare at vi har Pokémon. Ja, hvis noen spør, så bare, hva er det vi driver med, liksom? Nei, vi er på utkikk etter Pokémons. Ja. Vi stoppet av vaktene nå, så bare vær litt dyr med. Nei, Pokémon! Ja, Pokémon. Å, der er en mann der. Å, der er to et eller annet her, altså. Det er veldig fin med den statuen. Det er en sånn der hovedstaden. Hvor er den da? Nei, det vet jeg ikke. Det må være her et eller annet sted. Skal vi være der? Jeg vet ikke hvor vi er. Jo, nå vet jeg hvor vi er, ja. Vi er jo like ved TV2-bygget. Men, det skal være en Pokémon-statue der. Da må Pokémon være nær den her. Ok. Der. Jo, nå går jeg rett. Å! Nå er det masse blader, og jeg vet det, og lurer om vi skal dit, da. Skal vi se? Nå kan vi ta på den, ikke sant? Ja. Spin that thing. Men jeg vet ikke helt om... Pokémon! Pokémon! Finner ingen nå! Nå tror jeg vi har Pokémon rømt fra meg, faktisk. Nei, men da, hva skjedde der? Oi. Se, det er etter meg bak meg. Da. Du brukte sånn greie, gjorde du ikke det? Jeg brukte sånn der... Sånn, bare på... Ja, på items. Den? Det var én igjen, ja. Hvorfor har jeg ikke brukt den før nå? Da får du sånn boost da, på å finne Pokémons. Tror du ikke jeg brukte den, jeg? Nei, det er lag, vet du. Det er lag? Det er lag, ja. Prøv igjen her. Det er lag. Det er lag. Det er lag, ja. Åh, det er bare en skikkelig dårlig connection. Merker det på... Prøver lykken. Jeg vet, saken er at jeg aner ikke hvor langt unna den er meg, ikke sant? Om den er der eller der. Nei. Det er skikkelig dårlig connection, da. Det er mega dårlig. Jeg ser den ikke, jeg. Men det skal være der. Ja, skal vi se. Den er der, tror jeg. Akkurat der. Men jeg kan jo ikke se den. Rart. Prøver en gang til. Jeg kommer til å waste alle ballene mine nå, da. Vi prøver å lukke spillet og inn igjen. Nå mister jeg garantert den, sikkert. Jeg kommer til å dra hjem etterpå og stoppe på veien, det gjorde jeg. Men vi har jo tatt noen par nå, jeg tenkte at vi kanskje stopper her. Yes. Og så sjekker vi ut gutterom og... Bootramp. Bootramp.
to kanalene mine som jeg også kommer til å prøve meg på Pokemon Go. Det blir gøy altså. Ja. Sjekk ut Bootramp og gutterommet. Alt beskrives her nede. Så snakkes vi til en ny serie eller episode. Ha det bra.